Alexander Støkkel, hva betyr LO Roer storsamling for deg? Storsamling for meg betyr fellesskap, først og fremst. Det er helt fantastisk å se hele Hopp Norge, i hvert fall ungdommen her i bakken, sammen med våre beste løpere. Har du lært noe av de trenerne da? Ja, veldig mye. Skal du ikke hoppe opp sånn? Du skal gjøre sånn. Liksom hoppe fram sånn. Våre landslagsutøvende skal trene med de yngste, så de yngste får møtt deres idoler. Og det tror jeg er ekstremt viktig for å vise litt liksom, hva som ligger bak det å hoppe på ski, hva som er vår kultur, med våre verdier, med respekt, ydmykhet og glede. Og gleden, det er det første vi ser her. Det er liksom bare denne sporten som har med flyging å gjøre. Og så synes jeg det er så gøy, siden før oppkanten, så overvinner jeg fritt, og så når jeg er der, så blir jeg glad, og når jeg er i lufta, så får jeg bra tanker. Men jeg må nesten hoppe nå, ja. Beste råden jeg kan gi er faktisk å leke med skihopping. Ikke være for nøye med tanke på at du skal liksom, ha beste utstyr, du skal ha beste teknikk som en 10-åring. Men det å faktisk variere nok, og liksom prøve seg, prøve kroppen sin, og finne ut forskjellige ting, utfordre seg hver dag, og aldri miste den gleden i å hoppe på ski.